Hei, hei, hei. Hjertelig velkommen til en ny video. Veldig koselig. Nå sitter jeg her på brygga i Blanes i Spania. Vi er litt nord i Catalonia. Jeg har bare lyst til å fortelle litt for det som kanskje ikke kjenner til hverken kanalen eller oss, så har jeg bare lyst til å gi en liten oppdatering på det. Meg og fruen, vi har tatt en Nidelv 24 fra Fredrikstad i Norge ned til Spania. Så vi er per nå i Middelhavet, som sagt, i Nord-Spania. Men når det er sagt, så skal jeg ta dere med litt. Jeg har litt lyst til å vise dere de havnene vi bor i, for vi er jo innom litt havner i ny og ne her nede i Middelhavet. Så skal vi se om vi klarer å få til noe rating og litt sånne ting. Blanes Catalan pronunciation. Blanes is a town and municipality in the comarca of Selva in Girona, Catalonia, Spain. During Roman rule, it was named Blanda or Blandi. It is known as the gateway to the Costa Brava. Its coast is part of the Costa Brava, which stretches from Blanes to the French border. The township is 18.9 square kilometers. Blanes is a popular tourist town, and it is known for the concurs de focs d'artifici during the Santa Anna festival. This event includes many fireworks. Other places of interest include botanical gardens, coves such as the Cala Bona, and beaches that are surrounded by mountains. History. The history of Blanes predates the Roman conquest. Iberian activity has been attested in the area. Romanization of Blanes and its surroundings began around the 3rd century BC. Roman remains of the Blandi site lie nearby. After Roman rule ended, the area shared the fate of much of the peninsula, being conquered successively by the Goths, the Moors, and the Christians shortly after. In the 13th century, after the Christians regained power, important architectural developments took place in Blanes. Some examples are the Palace, Palau Vescomtal, the Esselcia Parochial Church, and the city walls. In the 17th century, during the Catalan Revolt Guerra dels Segadors, Blanes was practically burned to ashes. The Palau Vescomtal was completely destroyed. The War of the Spanish Succession also affected Blanes. Following this, reconstruction and the expansion of agriculture began.
Yes, folkens, da var jeg tilbake på båten. Da det på tide med en liten oppsummering. Først må jeg si, havneområdet, helt fantastisk. Det plass til en 309 båter. Bryggene jo helt nye, helt strøkne. Ingenting å si på det. Du har spa-anlegg her, du har et havnekontor med en fantastisk service. Ansatte helt nydelig. Som dere har sett, dusjanlegget, ingenting å utsette. Dusjene helt strøkne. Kanskje litt dårlig trøkk i dusjen, hvis man må finne noe. Ellers, området rundt her, det veldig preg av restauranter. Det bor cirka 40 000 her, men har nok også en del turisme. Men jeg tror det at tar man turen hit, så tror jeg du vil trives. For det har I hvert fall vi gjort. Prisen, 36 € betaler vi. Vi har en båt som litt over 7 meter. Det sesong. Det fair and square. Det verdt det. Folkens, hvis dere ikke har gjort det, husk å subscribe, tommel, dele, alt det man må gjøre på YouTube. Hjelp oss å vokse kanalen, og vi kommer til å komme med flere kanaler fremover. Vi snakkes!